fortsatt på Reiselivsmessen, og nå står vi her med Cato Ellingsen, som er salgsdirektør i Skandinavia for Samsonite. Det å ha riktig koffert med på reisen er viktig for mange. Og tiden hvor den tradisjonelle kofferten var en naturlig del av reisefølget, har blitt erstattet med at folk har koffert som passer til lengden på oppholdet, hvor de skal og så videre. Hva ser dere i Samsonite etterspørsel etter nå for tiden? Det vi merker er at det er et mer og mer behov for fleksibel bagasje, kabinbagasje, for å ta med seg inn i flyet. Vi ser at fra tidligere så var den tradisjonelle myke kofferten som folk ville ha med inn. Nå ser vi også at vi selger mer og mer harde produkter. Vi har jo for eksempel sånn som dette her, som er en smart løsning, hvor du både har den myke koffertens fleksibilitet i forhold til at du har rom i front, hvor du da får med både PC, og du har løsninger for å ha med alt av små ting som du trenger, av nøkler og papirer og notiseløsninger og så videre. Så der har du litt av det myke som med å kunne ha plass til ting i front, hvor du har en enkel tilgjengelighet som du ikke har hatt på de harde produktene tidligere, samtidig som du da har et rom da for oppbevaring av klær i hovedrommet. Så det vil si at for forretningsreisende som gjerne vil komme fort gjennom sikkerhetskontrollen, så slipper man å åpne hele kofferten for å få ut det som typisk må opp på båndet når man skal gjennomlyse bagasjen sin. Exakt, og derfor så har man også med en liten toalettmappe som gjør at du slipper å måtte åpne hele kofferten for når du skal gjennom check-in, eller security, for å kunne vise frem toalettmappen til hva du har med deg. Mange fokuserer jo på at de vil ha plass til mest mulig i håndbagasjen, også når de reiser på kanskje en weekendtur eller slike ting. Og det finnes jo begrensninger for størrelser på håndbagasje når man skal ha det med på fly. Er det det folk mest etterspør, at de vil ha en koffert som passer inn i håndbagasjen, eller i flyet, så de slipper å sende bagasjen? Ja, det skjer jo den hele tiden en stor utvikling på de målene som flyselskapene setter som maksstørrelse. Den er ikke noe fast, der skjer det ting hele tiden, og spesielt med hva som er viktig for våre kunder, eller våre forbrukere, at man velger produkt utifra behov, hvilke flyselskap man flyr med. Flyr man mye med Ryanair, så har de en dybde på kun 20 cm på produktet, mens de fleste andre har 23 eller sågar 25 cm. Så det er klart at flyr man veldig lite lavprisselskap, som EasyJet eller Ryanair, så kanskje man heller skal fokusere på noe som gir litt mer volym i produktet. For eksempel en 23 eller 25 cm dybde, hvor du kanskje øker volymet med 10-15-20%. Hvis man reiser på tur langt bort og skal gjerne være vekk en stund, så trenger man gjerne ha med litt mer bagasje enn om man bare er på et par dagers reise. Og mange tenker gjerne litt sikkerhet når de er ute og reiser, at det ikke er lett å bryte seg inn i kofferten hvis man reiser til noen land som kanskje ikke er like trygge som vi kjenner det her i Norge. Hvilke løsninger etterspørres da? Det vi ser, sånn som i Norge, så selger vi jo, altså av check-in bagasje, så selger vi jo 70% harde kofferter kontra myke. Der vi selger mest myke er jo på kabinstørrelsen, selv om vi også ser et skifte mot hardplass der også. Hva gjelder hva som er mest stabilt og solid og sikkert og så videre, så er det små nyanseforskjeller hva gjelder hardplast. På det myke så blir det jo større forskjeller. Klart at en myk koffert har vi ikke noe mer reklamasjon på enn en hard, men du kan si at en hardplastkoffert beskytter produktene du har inni, klær etc., beskytter du bedre i en hardplastkoffert. Så har man jo to varianter. Vi har den tradisjonelle varianten med en hardplastlås, som er jo nærmest en solid container å beregne. Litt annen produksjonsmetode i forhold til hva man har på de som er med glidelås. Her har du en plastramme med en trepunktslåssystem, som gjør at du får en veldig, veldig solid rammekonstruksjon rundt kofferten. Dette er jo det mest solide vi har, og som ivaretar virkelig produktene på en best mulig måte. Utrolig støtsikkert. Om du skal løfte fram ulempene, så måtte det være at du får noe mer vekt. Men dette er nok det mest solide. Men om man prater vekt, som jo er en større og større viktig del av tilværelsen man flyr, i og med at flyselskapene har en maksvekt på alt som er av bagasje, så har de jo da andre løsninger med andre typer materialer. Som dette her som er Curve, som er et komposittmateriale som er ekstremt sterkt og ekstremt lett.
samtidig som du også da har glidelås som drar ned vekten litt, men som da gjør kofferten noe mer utsatt i forhold til at glidelåsen kan få en smell, men det vi ser av flyskader og reklamasjoner, så er det marginalt. Så begge kofferter, de er veldig, veldig solide og veldig sikre, og tåler påkjenninger noe bedre enn de myke koffertene, softkoffertene, men hva gjelder det å beskytte innholdet, men det gjelder selve slitasjen på produktet, så er det det samme. Det finnes jo bagasje i mange forskjellige prisklasser. Er folk opptatt av design på bagasjen sin, eller tenker de mest pris? Nei, design er mer og mer viktig. Vi har sett et stort skifte der. Fra type 10 år tilbake så skiftet forbrukeren ut produktet sitt fordi det var slitt ut. Nå så skifter forbrukeren ut produktet fordi man har gått lei av det gamle, eller man ser at det er noe nytt som har skjedd, for eksempel med vekt og så videre. Men design blir bare viktigere og viktigere. Farger blir viktigere og viktigere. Så, og folk reiser mer og mer, og er mer og mer opptatt av at de produktene man har nært seg, for det er jo et personlig produkt. Det skal stå i stil med det andre man har, så man ønsker å fornye, kan du si, garderoben på det settet også, så vi ser oftere og oftere at forbrukeren vil ha noe nytt fordi man har lyst på noe nytt, noe som er nye farger eller et nytt design eller noe som også er lettere i vekt.